Innkast for Vestnes Varfjell. Spilt i 7 minutter i andre omgang. 2-1 til Vestnes Varfjell, og det er Kristiansund, eller mer, det er KBK ballklubb som angriper. Og det var faktisk Noah Solskjær der, som var involvert. Han spilte jo mot United Manchester når Christian KBK tapte den kampen i Oslo. Vi så på TV-en. Der skårer faktisk han Noah Solskjær skårer 2-2. Ja, det er 2-2. Ja, Noah Solskjær. Ja. Ja, men da er det spenning i kampen igjen. Det er låret hele tiden. Men takk til alle slårene, og det var en veldig spennende, fin kamp, med mye dramatikk på slutten her. Ser vi en Noah Solskjær her, som skårer mål på KBK.